President, jeg registrerer at interpellanten langt inn i det 5. året til regjeringen bekymret over utviklingen for norske sjøfolk, og det kan mange slutte seg til. Men vi må være klar over at Norge verdens sjette største skipsfartsnasjon, og at vi nest størst på offshore skipsfart. Og det betyr, at ikke minst den internasjonale virksomheten som gjennom årene har lagt grunnlaget for norske sjøfolks arbeidsplasser. Og det betyr at vi trenger tilgang til andre nasjoners områder. Vi må ikke diskriminere andre nasjoner mer enn det som følger av nasjonal lovgivning. Hvis ikke så kan vi bli utsatt for en tilsvarende proteksjonisme. Og da tror jeg det slik, at vi må søke å delta på mest mulig like konkurransevilkår og åpne oss for konkurranse. Jeg oppfatter interpellanten som kanskje mer opptatt av løsninger som hindrer utlendingers adkomst og deltakelse i konkurransen i norske farvann. Og det kan det være en risiko ved, ved at man kan komme i konflikt med andre nasjoner, og også med internasjonale havrettsbestemmelser. Det var jo statsråden inne på, det skal jeg komme litt tilbake til. Dette kravet om oppholdstillatelse som nå innføres, har jo vært en balanseøvelse på kanten av det. Men slik det nå utformet, så må man også være klar over at den rammer ikke EU-skip, og det relativt enkelt å flagge fra land utenfor EU og inn dit for å unngå det. I tillegg har vi denne 3-månedersfristen som gjør at man som også kan avbrytes ved å gå ut av norske farvann. Slik at det huller i dette, og jeg oppfatter at det det som gjør at interpellanten på jakt etter ytterligere tiltak. Jeg ikke noen tilhenger av sosial dumping og uakseptable lønns- og arbeidsvilkår, og synes vi skal jobbe for å bli kvitt i alle bransjer. Men jeg tror vi skal være forsiktige med å dele ut for mange merkelapper i den diskusjonen, slik at ikke det blir så unyansert at de som setter spørsmålstegn anklages for å ønske sosial dumping. Det jo et faktum at betegnelsen sosial dumping på denne type arbeidsavtaler, altså for sjøfolk med lavere lønninger enn de norske, den betegnelsen inntrer faktisk ikke før skipene krysser norskegrensen. Vi har en rekke avtaler som virker ute, og som norske sjømannsorganisasjoner faktisk tiltrer, som man ville betegnet sosial dumping i Norge. Og når vi jubler for å få en John Fredriksen-båt hjem til NIS, så må vi være klar over at det sjøfolk på det som interpellanten kaller underbetalte utlendingers tariffer. Så litt til dette som interpellanten tar opp rundt nettolønn, som forstod at det var den saken som brakte regjeringen inn i regjeringskontorene. Det har kommet en rapport som viser at dette virker. Det har sørget for flere norske arbeidsplasser. Samtidig så sier rapporten at dette samfunnsøkonomisk ulønnsomt. Interpellanten glad for rapporten når den sier noe om at det har bevart norske arbeidsplasser, men det Blåruss som har sagt noe om det når det samfunnsmessig ulønnsomt. Jeg synes man kanskje skal ha et litt mer balansert syn på den typen rapporter, og jeg registrerer at også regjeringen har satt et tak i nettolønnsordningen. Så til slutt, til statsråden, som jeg svært glad for, sier at det regjeringen skal gjøre videre baserer seg sterkt på ønsket om å motarbeide sosial dumping, men hun understreker både i sitt første innlegg og faktisk enda sterkere i sitt annet at dette begrenses av internasjonale forpliktelser, av internasjonale havrettskonvensjoner, og jeg håper også, av ønsket om å kunne operere best mulig i en internasjonal verden med den store næringen som norsk skipsfart for dette landet.